Ja, i dag skal vi snakke om D-vitamin, sink og magnesium i vintertiden. Og det er jo et utrolig viktig tema. Veldig viktige næringsstoffer, og altså hormon, vitamin og mineraler, som vi alle trenger, og som vi spesielt trenger ekstra av nå i mørketiden da, og i vintertiden. Så vi skal gå litt inn på hver av de. Så vi kan begynne med D-vitamin. Og D-vitamin er jo det kalles D-vitamin, men det er faktisk noe som heter kolekalseferol, som er et hormon. Og det er da innenfor kategorien fettløselig. Så det å ta D-vitamin da sammen med omega-3 er en veldig god idé. Det er sånn. Så kan vi se litt på D-vitamin og hva det bidrar til i kroppen, og så skal vi etterpå se på hva mangel på D-vitamin ser ut som, eller kan se ut som. Så D-vitamin, det bidrar til normalt immunforsvar, og forsterke og forbedre immunforsvaret både hos voksne og hos barn. D-vitamin kan både aktivere, roe ned immunforsvaret når det trengs. Så det er et veldig essensielt ting i forhold til et velfungerende immunforsvar. D-vitamin bidrar jo også til vedlikehold av normal muskelfunksjon i kroppen din. Og vi kan også se på hvordan det også vedlikeholder skjelettet i kroppen din. Så ikke bare muskler, men også skjelettknokler. De mister også mineraler og trenger D-vitamin for å opprettholde en god og sterk funksjon. Så D-vitamin, det bidrar også til å normalisere kalsiumverdiene. Så det også er kjempeviktig for kroppen. Så veldig mange nordmenn mangler jo D-vitamin. Og da skal vi se snart på hva det faktisk betyr å mangle D-vitamin. Og det er ikke alltid så veldig hyggelig. Før vi går der, så vil jeg bare si at D-vitamin også bidrar til normal vekst og utvikling hos barn. Så det er kjempeviktig å gi barna dine D-vitamin. Og spesielt i tider der barna ikke eller og du selv ikke får så mye sol. Så midt på sommeren så får man stort sett nok med en 15-20 minutter i sola, men for da produserer kroppen selv. Men i mørketiden så skjer ikke det da. Da trenger man tilskudd. Og alle trenger i grunnen D-vitamin. Så ja. La oss se på symptomene da hvilke mangler du kan oppleve ved mangel på D-vitamin. Anders, har du lyst til å ta den? Ja, altså det blir jo veldig mye, fordi D-vitamin står for veldig mange av opptakene av andre vitaminer og mineraler også. Det hjelper med opptakene av det. Så hvis du har for lite D-vitamin, så sliter kroppen å bruke de andre næringsstoffene skikkelig. Og da går det på alt fra hud, hår og negler til dypere ting og muskler og ja, bein, bygning, skjelett, litt av hvert. Og fordøyelse. Så også når det kommer til den psykiske balansen, og det er jo det veldig mange merker spesielt i mørketiden, at man kan fort bli deprimert eller stressa eller få andre psykiske vanskeligheter i den tiden. Det er ikke bare på grunn av at du ikke få vært ute og få frisk luft. Det er rett og slett, det er for lite sol. Det er for lite vitamin D. Så det er på overflaten noe som man ser etter hvert, og derfor er det så viktig å ta det tidlig. Ikke vent til symptomene kommer. Få i deg ekstra D-vitamin før symptomene kommer, er anbefalingene våre. Og da er det jo noen kilder som er så klart bedre enn andre. Det er litt vanskelig å få i seg D-vitamin gjennom maten, så derfor er det ofte man trenger kosttilskudd. Og der har vi flytende kosttilskudd, som er lett for kroppen å ta opp, og vi har kapsler som er food grown, det vil si det er noe som kroppen gjenkjenner som mat,
fordi det har gått gjennom en matgjæringsprosess. Og dermed så klarer kroppen å faktisk ta det opp fremfor hva man får gjerne ofte vanlige kosttilskudd som syntetiske. Det vil kroppen helst ikke ha. Så vi sørger for å ha god kvalitet, og det det vi fortsetter å gjøre på altshop.no. Føler du at vi har dekt alt rundt vitamin D, eller vil du legge til noe mer? Ja, da tror jeg vi har dekt det der. Vi kan gå på zink. Ja. Så zink jo et fantastisk mineral. Og her betegnelsen på zink, det ZN. Og zink, det jo også et type mestermineral. Jeg skal gå litt inn på hva zink gjør for deg. For først så tas du zink opp i tynntarmen din. Så innta zink i lettopptagelige former veldig, veldig viktig. Zink utfører sin funksjon gjennom og via ulike proteiner, og det identifisert nå gjennom forskning 3000 mulige zinkproteiner i menneskekroppen. Ganske imponerende. Hovedfunksjonen til zink å støtte og muliggjøre enzymreaksjoner i kroppen din. Så zink utgjør en veldig, veldig viktig rolle i produksjon, lagring og sekret av insulin. Så kjempeviktig mineral altså. Og zink et metall, et mineral som også bidrar til nesten 100 ulike kroppsfunksjoner. Så det fungerer som en kofaktor med ca. 40 viktige enzymreaksjoner der sånn. Så zinkverdier de kreves overalt. Zink kreves overalt i kroppen din, både av DNA og RNA, som kjempeviktig for celledeling, cellevekst og cellulær respirasjon, som det kalles også. Så bidrar jo også zink til å normalisere funksjonen av immunforsvaret også, på samme måte som D-vitamin gjør det, og neste i rekka, som var magnesium, som vi skal snakke om etterpå, gjør også det, understøtter et godt, sterkt immunforsvar, ikke sant? Normal kognitiv funksjon, beskyttelse av celler fra oksidativt stress og normal fertilitet og reproduksjon. Så du forstår sikkert hvor viktig dette her nå. Så det vi kan se på da, det jo symptomer på zinkmangel. Anders, den kan du dekke sånn som... Ja, og det du ser her sånn jo bare litt rann. Altså det jo det som du ser på overflaten. For altså, det primært eldre mennesker, overvektige og personer som har levt svært usunt, som har veldig stor utsettelse for zinkmangel, men dessverre i dagens samfunn så det veldig mange flere enn de som i faresonen. Og noen av symptomene kan jo være sånn som dårlig appetitt, vekstforstyrrelser og altså svake tenner. Du ser de som listet opp her, men også sånne ting som akne og eksem og flekker på fingrer og tå og negler. Når du ser sånne hvite flekker på neglene, så det et tegn på det. Men det kan også gå veldig mye dypere, som impotens og utsette eggcellene. Og utblitt eggløsning og slike ting, så da begynner det å gå dypere. Og også anoreksi en av symptomene, det vil si det går i tråd med den dårlige appetitten. Og så kommer man inn på de mer psykiske lidelsene som kommer med det, og også mulighet for schizofreni og andre ting. Og så kan man gå lenger ned i gata, så kommer man til diabetes og hjertesykdommer. Så det ikke noe hyggelig å ha for lite zink. Og her kommer vi også tilbake til det at vi må ha det i en form som kroppen klarer å ta opp. Og de fleste kosttilskudd på markedet zink som kommer rett fra på en måte en mineralform, som i naturen den ren, men den zinken vi skal ha, den skal egentlig gjennom planta for å gjøre det mulig for oss å fordøye og mulig for oss å ta opp. Det det planta gjør for oss. Det derfor vi får det helst gjennom mat, eller også noen ganger gjennom fisk. Men hvis du skal ta et tilskudd, så vil du gjerne ha det i food grown, altså en whole food, en gjærbasert medium som kroppen klarer å ta opp. Og det jo da så klart tilskudd som er noen av de
absolutt viktigste tilskuddene vi setter fokus på, ved siden av hva man kaller supermat, som er da næring fra mat. Ja, og så kan vi jo nevne det at quercetin er et veldig, veldig viktig en bioflavonoid type bioflavonoid som øker opptaket av zink, så det kan være veldig godt å kombinere de to. Ja, quercetin er noe som du faktisk kan finne i noe som rødkløver, og også noen andre planter, men det er litt sjeldent å finne, så det er noen ganger man trenger tilskudd på det også. Og når det er nevnt, så er det noen ganske spennende funksjoner som noen forskninger har funnet, som viser at zink og quercetin kan ta plassen der hvor visse kjente virus, som vi har hørt mye om det siste, har lyst til å ta bolig. Så hvis du har mye zink og quercetin i kroppen, eller nok av det, så beskytter den mot å få infeksjon. Ja, den jobber altså opp mot ACE2-genet da. Ok, ja, men det var kjempefint. Da har vi snakket litt om zink også. Så skal vi dekke den tredje og siste kjempeviktige av disse tre store, som vi alle trenger, og vi trenger dem jevnlig, helt månedlig og daglig. Så da er det magnesium vi snakker om nå. Dette er jo det viktigste mineralet som finnes. Dette er det viktigste av alle mineraler. Det kalles også mestermineralet. Rett og slett fordi at magnesium trenges og er helt nødvendig for å kunne ta opp enhver form for annet mineral i kroppen. Uten magnesium så er det svært lite som fungerer. Så magnesiums viktigste områder da, de er jo da å aktivere hundrevis av fysiologiske og cellulære biokjemiske reaksjoner i kroppen. Så fungerer magnesium da opp mot som en buffer i nervesystemet, og også et utrolig viktig antidepressiv som kroppen bruker. I forhold til magnesium da, så kan jeg nevne det at det er en Paul fra, som var en for lang tid siden, så sier han da 4,5 millioner døde per år på grunn av magnesiummangel, og det er ganske mange mennesker. Så over 100 år så er det cirka 450 millioner etter Paul sine estimater som har dødd på grunn av magnesiummangel de siste 100 årene. Så vi skjønner hvor viktig magnesium er der. Og sammenlignet da, så er det 200 millioner som har dødd av krig, så 450 millioner har da reist på grunn av magnesiummangel. Kanskje viktig å ta seg av det i kroppen sin. Cellene dine, de skal inneholde 10 000 ganger mer magnesium enn kalsium. Og kalsium skal vi ha svært lite av i forhold til magnesium med andre ord, ikke sant? Så her, dette sier mye. Vi får alt for mye kalsium i kosten vår, og her promoteres det melk og alt mulig, vet du, som det største og det beste, men det er magnesium som kroppen din trenger. Magnesium styrer over 350 ulike enzymer i kroppen din. Og det her er noen av dem, og hva de gjør. Det styrer cellenes energiproduksjon. Det er sentralt for alle kroppens muskelfunksjoner. Det er essensielt for en velfungerende fordøyelse. Og da skjønner du også at det jobber godt sammen med zink, ikke sant? Det er nødvendig for dannelse av nye celler og naturens egen kalsiumblokker. Så den blokkerer faktisk kalsiumen og hjelper til. Så jo mer magnesium du har, jo mer balanseres også magnesiumforholdet. Så den styrer produksjon av både, og da styrer produksjon av både RNA og DNA, men zink inngår i enzymprosessen i forhold til dette, ikke sant? Så det er ganske viktig, ekstremt viktig begge to å ha dem, begge to i kroppen sin. Den kontrollerer kalsium i beinoppbygningen, og det er også viktig for barn selvfølgelig, ikke sant? Styrker musklens avspenningsevne, og er et effektivt antidepressiv, som nevnt. Den styrer opp mot funksjonen i hjernen og hjertet og nyrene dine,
og aktiverer vitamin B, adrenalin, hjerne og nervesystem. Den styrer også kroppens temperaturkontrollsystem. Så da skjønner du hvorfor det kalles et mestermineral. Og ja, jeg tror vi kan si det om magnesium, så kan du jo si litt om hva magnesiummangel kan føre til, Anders. Ja, du altså, egentlig når den har hundrevis av funksjoner i kroppen den bistår med, så er lista over symptomer ved mangel alt for lang. Så vi får ikke gått gjennom det. Det er bare å ramse opp alle, nesten. Og det er en sånn... Det er spesielt noe som man merker i forhold til depresjon og stress og angst, hvis man har mangler der, og høyt blodtrykk. Og da er det ikke noe vits å lure så veldig lenge. Da er det en av tingene man pleier å måtte gå på, og det viser mange analyser som tester næringsinnholdet i tusenvis på tusenvis av nordmenn, vist at vi har for lite magnesium, nesten alle av oss. Så det er ikke noe å lure på. Og her er det så klart noen mattyper, sånn som cashewnøtter og kakaopulver, som inneholder en del magnesium, også moringa for så vidt. Men det skal en god del til for å få i seg alt du trenger fra de kildene der. Og dermed så er det veldig viktig, så klart det er viktig å ha en variert kost, og få i seg gode råvarer, økologisk helst, rett fra naturen. Men noen ganger er det veldig, veldig lurt med et kosttilskudd, spesielt på vinteren. Og da har vi så klart fullgrown kosttilskudd, men også Youth Fountain er en god kilde med gode urter som inneholder en del magnesium. Også moringa i det tilskuddet der. Men det finnes andre måter å få i seg magnesium på også. Det finnes noen flytende tilskudd som vi kommer med etter hvert, men også epsomsalt som du kan ta enten i bad eller fotbad, og dermed tar du opp magnesiumen gjennom huden. Og det er veldig, veldig fint for å slappe av på kort tid også. Så en veldig fin måte å skape stemning og ro i hjemmet. Så tenn noen fine lys og sett deg i et bad med magnesium så hvis du er stresset. Absolutt anbefalt. Ja, da kan vi snakke litt om hvor du finner den. Nå kan du lese et blogginnlegg, dette blogginnlegget, og litt mer i dybden om de ulike tilskuddene og så videre. Og du kan se på hvert av produktene, og så kan du lese deg opp litt der også. Det står litt der også. Du finner produktene i enkeltkjøp, og du finner dem i ulike pakker. Du finner det du trenger på Altshop. Og så vil jeg si det nå at på altshop.no/abonnement, så finner du autoship-varer. Det er ingen bindingstid, du kan spare penger, og du kan spare tid. Husk at du slipper å shoppe hver eneste måned på ting du vet du bruker hver eneste måned. Da er det lurt å sette opp et abonnement, og det kan du sette opp tre månedlig, og du kan også sette opp tre månedlig abonnement også, Anders, på noen varer. Ja, altså de fleste varene er en gang i måneden, 30 dagers syklus, men så er det produkter som Youth Fountain, der har vi satt 3 måneders syklus, for det er flere som har lyst til å ha den alene og få fri frakt, og dermed så får du fri frakt hver 3 måneder. Så der er det 1000 kroner som er grensa for fri frakt på alle abonnementer. Og så klart, du kan jo handle enkeltkjøp på alle varene, mens abonnement, det må du kjøpe alene. Ja, det er jo kjekt å ha et abonnement hvis det er ting du vet familien, du og familien din bruker emnet hele tiden. Og så lager du en bestilling med abonnement, så har du gjentagende trekk på det etter et intervall som gjør at du får varene tilsendt uten at du trenger å gjøre noe mer. Og det er ikke noe bindingstid igjen, som sagt. Så, kjempefint. Da er det bare å sette i gang med disse fantastiske vitaminene og mineralene, og så ønsker vi deg en veldig god vinter. Og med godt immunforsvar, forhåpentligvis, ja. Og sunne, friske kropper. Ja.